Hi, alle sammen. Hello, everyone. Today we will talk about 10 ways to say thanks for the food in Norwegian. Being polite is important wherever you go in the world, in whatever country you go to. Today we will explain 10 ways that you can say thank you for the food in Norwegian. That you can also use the next time your friends invite you for a dinner. Tusen takk for maten. Tusen takk for maten. Tusen takk for maten. Thank you very much for the food. Maten var fantastisk. Maten var fantastisk. Maten var fantastisk. The food was fantastic. Maten var utsøkt. Maten var utsøkt. Maten var utsøkt. The food was exquisite. Det var en fryd for gan. Det var en fryd for gan. Det var en fryd for ganen. It was a delight for the palate. Tusen takk for en god middag. Tusen takk for en god middag. Tusen takk for en god middag. Thank you very much for a good dinner. Jeg nøt maten. Jeg nøt maten. Jeg nøt maten. I enjoyed the food. Takk for en nydelig middag. Takk for en nydelig middag. Takk for en nydelig middag. Thanks for a lovely dinner. Jeg er så mett og fornøyd. Jeg er så mett og fornøyd. Jeg er så mett og fornøyd. I'm so full and satisfied. Takk for maten. Det var kjempegodt. Takk for maten. Det var kjempegodt. Takk for maten. Det var kjempegodt. Thanks for the food. It was really delicious. Det smakte veldig godt. Det smakte veldig godt. Det smakte veldig godt. It tasted really good. Do you want to learn more Norwegian? We are now offering a free Norwegian trial class. Sign up for a free trial class by going to our website nlsnorwegian.no. nlsnorwegian.no.